Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlog. I dag er vi tilbake, nå skal jeg på skolen. Jeg satt legen, fordi at jeg må ned og hente legeerklæring, og åh, det siste jeg vil akkurat nå, men ja, jeg må bare dra. Han sitter i skolen, jeg sitter i legen, og han går her som en bolle, jeg bare... Hva faen? Nei, nå skal jeg på legesenteret for å få legeerklæring. Og han skal på skolen, taper. Neida, jeg er egentlig på skolen jeg også, for jeg vil ikke være syk. Og nå er jeg ved huset mitt. Jeg har vært på Joker. Jeg sitter og venter på bussen, henter bussen hjem. Det som irriterer meg i dag er at det tok 2,5 time fra da jeg dro hjemmefra til jeg kom hjem. Fordi at legekontoret hadde satt meg opp på feil time. De sa at de kom på onsdag i dag. Men de hadde skrevet til onsdag neste uke. Så det var deres feil, så da ble jeg så sur. Nå er jeg endelig hjemme. Nå har jeg kjøpt meg Red Bull, jeg har kjøpt meg litt godteri. Og nå skal jeg bare prøve å bli frisk, så jeg merker at formen enda ikke er helt på topp. Og i morgen så er det første innspillingsdag, så jeg må øve på masse på manus i dag. Og ja, nå er jeg hjemme. Prank. Drep meg. Halla, nå ligger jeg fortsatt i senga mi. Jeg sitter og laget donut til... Ja, vent da. Jeg laget den der til skolen min. Og som dere så når jeg var på overlappingsseminaret med elevrådet, elevrådsstyret, for noen dager siden, eller en uke siden snart. Så, ja, en uke siden i dag. Så laget jeg donut da. Men jeg ble ikke noe fornøyd med den, så jeg tok og laget den nye nå i kveld, som jeg brukte 4 timer på. Jeg ble fornøyd. Den blir kul. Jeg mangler noen små tweaks, og så er den ferdig. Så egentlig det jeg har gjort i dag. Jeg merker at formen begynner å komme seg litt rann. Jeg bare håper ikke at jeg våkner igjen med ja, feber og alt det der. Jeg har ikke feber nå, men jeg har vondt i ryggen, og jeg har vondt i hodet. Så i hvert fall noe som er for bedre da. Det digger jo ikke å ha feber, merker jeg. Så nå skal jeg ta altså fullføre den donuten her. Altså, snur rundt. Folkens, hvis dere ikke har sett den, så burde dere se gårsdagens vlog etter denne her, fordi den er sykt bra. Jeg kødder ikke. Ole Martin gjorde en veldig bra jobb. Og Sindre, nå redigerer jeg den, så den ble jeg veldig fornøyd, eller jeg ble veldig glad for at den er ute på kanalen min da, så jeg anbefaler i hvert fall å sjekke ut den. Ok? Gjør det. Jeg kom på en ting nå. Dere har nettopp hatt 2 dager med jævlig bra vlogs fra Sindre og Ole Martin. Og nå får dere plutselig den shit-vloggen her fra meg. Nei, klokken er nå 9:50. Jeg har egentlig bare ligget i senga mi. Gjort mitt aller beste for å bli helt disiplin i morgen. Forhåpentligvis blir det en mer interessant vlog da, for da er det jo innspillingsdagen. Eller bare den første da, av mange. Så i dag så har jeg egentlig ikke gjort en shit. Jeg har sett på YouTube-videoer, drikket Red Bull. Åh, jeg er ikke tom. Spis. Åh, jeg er ikke tom på ballerina-sjeks heller. Ferdig. Men ja, sitter bare og prøver å bli frisk. Chill han. Jeg kommer til å filme outro i dag, ja. Ja, nå får jeg bare gjøre det nå. Takk for at du så på, ha det bra. Nei, det er bare tuller. Folkens. Ja, jeg har sagt det 1000 ganger, men dere vet hvorfor det ble en kort vlogg i dag, ikke sant? Ja. Jeg var ikke formet det i går, og jeg brukte noen sjanser eller med å gå ut og sånne ting. Det er derfor det ble en kort vlogg, og ja, dere har hørt meg bable om det her sånn 15 ganger nå. Uansett, jeg vil bare si 1000 takk for at dere så på deres vlogg. Jeg setter faktisk jævlig stor pris på at dere ser på vloggene mine. I hvert fall, hvis du er liten, så husk å gi en like. Kommenter nedenfor akkurat hva du vil. Om du ikke ble gjort det fra før, så husk å trykke på abonner. Og så ses vi igjen allerede i morgen, klokken 15:00. Og frem til da. High five!